Erlend Rennesvik, V75 Sørlandet lørdag. Skal vi prate, og vi begynner i V75 36 McBurney, som du har kjørt de to siste gangene nå. Det har gått bra. Hva sier du om hesten? Det er vel at han har gjort to veldig gode, sterke innsatser. Han gjorde en voldsom langspurt sist, og med full fart i mål, så det er en hest i toppform. Er det noe av de beste kvalitetene hans, at han kan gjøre en del selv? Ja, det kjennes jo litt sånn ut, men han er jo både... Ja, han er ikke så rask til å begynne med han enda, men han er ganske rask til slutt, og tåler å gjøre litt, som sagt. Sånn som du har kjent hesten i det siste, skal det være fortsatt ting å gå på? Ja, det er jo det at han bare får gått litt kontinuerlig med løp igjen og sånn, så kommer han normalt sett til å bli bedre, og ja, skulle gå uten alle fire sko igjen nå, så ja, han er... Nå er klar for oppgaven. Hvor mye kan du blande deg inn i det, tror du da, til å begynne med, selv om det ikke er der han er som best, som du sier? Nei, han er litt sånn, kan slå i sammen til å begynne med, så må litt, kjenne litt hvordan han er for dagen på en måte, hvordan han tramper i vei, så ja, vi får være med oss og håpe at vi kommer ned i en brukbar posisjon. Skjønte på deg etter løpet sist at denne her liker du godt? Ja, men det gjør jeg. Det, ja, det er en bra slag, og jeg hadde han som unges kjøl og temte han og alt sånt, så det er en hest en, ja, liker ekstra litt godt, ja. Du har tro på han i helgen? Ja, men det har jeg absolutt. Greed skal ut i V75-7 fra et årlig startspor. Hva tror du om han? Ja, men han har veldig fin form og ja, gjør alltid jevne gode løp, så, men ja, sporet trekker veldig mye ned.